Velkommen til påskekalenderen. I dag er det jo skjærtorsdag. Og vi, Siri og Alf Martin, vi er tilbake i Sagene kirke. Hva sier du, Siri? Skal vi åpne påskekalenderen med det samme? Ja, det gjør vi. La oss gjøre det. Her har vi palmesøndag. Den har vi jo allerede åpnet. Og så her er det skjærtorsdag. Og her er dagens bilde. De sitter rundt bordet og spiser. Ja, hvem da? Det ser ut som de koser seg skikkelig, synes jeg. Ser ut som det er god stemning der. Ja, det synes jeg. Ja. Du, det må jo være Jesus og disiplene hans, bestevennene hans. Ja, der sitter Jesus. Ja. Og så skal vi telle. Ja. 1, 2, 3, 4, 5, og så 1 på enden, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Alle de nærmeste vennene hans. Alle disiplene, alle er der. Er der den kvelden. Nå leser jeg det som står her. Ja. Det siste måltidet. Jesus holdt påskemåltid sammen med disiplene. Mens de spiser, tar han brødet, takker og bryter det. Så sier han, ta imot og spis. Dette er min kropp. Så tar han vinen, takker, gir de og sier, ta imot og drikk. Dette er mitt blod som er gitt for dere. Det var skjærtorsdagen. Det er skjærtorsdag. Ja. Men vet du hva jeg har lyst til da? Nei. Da har jeg lyst til at vi ruller ut denne lange påskeduken med det samme. Og så ser vi om vi finner skjærtorsdag på duken. Ja, skal vi gjøre det? Det gjør vi. Ok. Kom igjen. Evenu shalom alechem. Evenu shalom alechem. Evenu shalom alechem. Evenu shalom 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 alechem. Yavir sobrano yaserei. Yavir sobrano yaserei. Yavir sobrano yaserei. Yavir sobrano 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 yaserei. Nå sitter vi rundt bordet. Ja. Det er omtrent akkurat som disiplene og Jesus i den tegningen i kalenderen. Ja. Nå er vi rundt bordet, og her er det både mat og drikke og lys og glass og et ordentlig sånn festmåltid. Ja, for dette var jo påskemåltidet. Det var det jødiske påskemåltidet som de spiste og gjorde akkurat på samme måten hvert år til minne om at folket var blitt fri fra den gangen de var fanger i Egypt. Og nå var Jesus og disiplene bestevennene hans i Jerusalem for å feire påskemåltidet sammen. Ja. Og jeg tror den kvelden her var en sånn skikkelig fin kveld. Mm. Jeg tror det var en sånn kveld, du vet, når du ønsker at den kvelden her alltid skal vare. At sånn som det er nå, det skal det alltid være. For bestandig. Så fint tror jeg den kvelden var. Sånn tror jeg det var. Tror de ønsket, ja, de ønsket det. Ja. Ja. Og de spiste og drakk. Og forresten, jøder i dag feirer jo også påske på denne måten. Med påskemåltidet. Og jeg er sikker på de sang sanger også. Jeg. Ja, helt sikkert. Ja. Kanskje fortalte historier og hadde det fint. Og antagelig så lå de ved bordet, ja, faktisk. Ja, lå mer enn de satt. Ja. Og når de var ferdige å spise, og var gode og mette, og påskelamme, og alt det de hadde spist, så var det at Jesus tok et brød. Og så tok han og brøt det i stykker, og sendte det rundt, sånn at alle fikk en bit hver av det samme brødet. Og så sa han, dette er min kropp. Ta imot og spis dette og gjør det til minne om meg. Det var en litt rar ting å si. Ja, det var det. Hæ. Og så tok han kalken, altså begeret med vin oppi, og sendte det rundt sånn at alle fikk litt grann hver. Og så sa han, dette er mitt blod som er gitt for dere. Gjør dette til minne om meg. Det var også litt rart sagt. Ja, det var veldig rart. Mm. Og vi gjør jo dette i kirken. Og da kaller vi det nattverd. Ja. At vi har litt brød, kanskje bare sånt lite stykke som vi dypper i vinen.
Og akkurat de samme ordene som sies, gjør dette til minne om meg. Ja. Og vi spiser og drikker det, og vi forstår det jo ikke vi heller. Men vi gjør det for det at Jesus sa vi skulle gjøre det. Og for det at da har vi Jesus i kroppen på en måte, når vi har spist og drukket. Og når vi er sammen ja. Om nattverden i kirken, så er vi litt som disiplene som var sammen med Jesus og spiste og drakk sammen med ham. Ja, og da kan vi være mange eller få. Og at det er folk over hele verden som gjør det. Deler brødet og vinen til minne om Jesus, og at han er sammen med oss nå også, selv om vi ikke kan se ham. Det synes jeg er litt fint å tenke på, at vi er sammen med Jesus, og vi er sammen med alle andre ja. Som også feirer det. Ja. Så fint. Men du, hvorfor ja. Heter det skjær torsdag? Jo. Er det fordi de skjærer brødet? Nei. Har det noe med skjære å gjøre, fuglen? Nei. Nei. Det har noe å gjøre med det som står her. Hva ja? Ja, for det skjedde nemlig noe annet på skjær torsdag. Ja. Og det er det som dette er det som den dagen er kalt opp etter. For det at det er et gammelt norsk eller nordisk ord som heter skir eller skjær. Og det betyr ren. Mm-hmm. Så egentlig kunne det vært rene torsdag. Rene torsdag, ja. Ja, for det at her er det et vaskevannsfat. Mm-hmm. Og før Jesus og disiplene satte seg til bords, så skulle de få vasket føttene sine. Det var helt vanlig, for de gikk jo rundt, det var sand, og de gikk i sandaler, de ble skittne og svette. Og så var det vanlig at før de satte seg til bords for å spise, så kom der en tjener eller en slave og vasket føttene til hver enkelt. Men denne dagen så tok Jesus vaskevannsfatet med vann i, og vasket føttene til hver disippel, og tørket av det, bøyde seg ned og tørket av føttene med håndkle. Han var som en tjener for dem. Og det var jo litt omvendt, for han var jo på en måte mester ja. For disiplene. Og det var jo det Peter tenkte også. Ja, for han sa jo, nei, Jesus, du skal ikke vaske føttene på meg. Det er jo helt omvendt. Altså, jeg er jo din tjener, jeg vasker føttene for deg, Jesus. Ja, det skal jeg gjøre. Ja, typisk Peter, han torde å si det som kanskje alle sammen tenkte. Mm. Men Jesus sa, jo Peter, jeg vil vaske føttene dine, for jeg vil at du skal forstå med føttene og hele kroppen at vi to hører sammen. Og da, det ville jo Peter. Mm. Så da sa han, ok, men da, ikke bare vask føttene mine, Jesus, vask hendene og vask hodet og vask alt sammen. Ja da, men Jesus sa, det holder med føttene, okay, Peter. Mm. For det får være nok i denne omgangen. Og når han hadde gjort det, når han hadde vært rundt og vasket føttene til alle 12 og tørket de, så var det han sa det, skjønner dere hva jeg har gjort? Jeg har gitt dere et forbilde, for jeg vil at sånn som jeg har gjort nå, sånn skal dere gjøre mot hverandre, når jeg ikke er sammen med dere lenger. Vær tjenere for hverandre og hjelp hverandre. Det er ikke sånn at noen er større og viktigere enn andre, men dere skal være hverandres venner og tjenere. Og akkurat nå så kan jo ikke du og jeg vaske hverandres føtter. Nei, det kan vi ikke. Men vi kan vaske hendene, våre egne hender da. Mm. Og det gjør vi jo hele tiden også nå om dagen. Ja. Vi vasker hendene for oss selv, men også for hverandre. Ja. For at vi skal beskytte hverandre. Så på den måten så kan vi si at det med håndvasken, det er litt det samme som fotvasken. Og dette var den siste kvelden, siste gangen Jesus og alle disiplene hans var sammen og satt rundt samme bord, alle sammen, på skjærtorsdag. Og det som skjedde videre på langfredag, det forteller vi om i morgen. Ja, det gjør vi. Skal vi gå og tenne lys? Ja, det gjør vi. Ok, vi går. Ja. Shalom, chaverim, shalom,
sitter vi ved barnealteret i Sagene kirke. Det er jo her vi pleier å møtes når det er barnas lørdagskatedral. Og i dag så hadde vi lyst til å tenne lysene her. Jeg tenner et lys og ber om at alle må ha nok mat og rent vann. Hjelp oss å ta vare på oss selv og hverandre. Vi takker og ber for familiene våre, vennene våre og alle vi er glad i. Så tenner vi et lys i stillhet for alt det som vi her og det dere der hjemme har lyst til å tenne lys for. Amen. Amen. Og vi ses igjen i morgen. Guds fred, min venn.